They may be blind to me, just wait and see. Jeg heter Jeanette Våge, jeg er 24 år, jeg er fra Stavanger, og jeg er en tidligere profesjonell motocross-utøver. Jeg begynte som 6-åring å kjøre motocross, og har drevet på helt frem til jeg var 20 år. Som de fleste kanskje vet, så har jeg da blitt utsatt for en skade. Jeg ble stygt skadet i den ene VM-runden i 2016 i Qatar, som har gjort at jeg er ferdig som toppidrettsutøver den dag i dag. De fleste av dere har kanskje sett meg på Mesternes Mester og hørt min historie der allerede. Men nå så har jeg lyst til å fortelle dere min historie og mitt liv den dag i dag. Ok, it's showtime! Jeg skal hente bilen min inne her på Mazda. Jeg har fått ny bil, så er ferdig dekorert og foliert av show-off. Så nå skal vi inn og dra av. Og dra av lakene, eller der greiene. Og så skal jeg få se bilen min for første gang, så det blir med. Kom igjen. Hallo! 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 Skal du vise meg bilen min? Ja, holde deg med nå. Instagram, Snapchat. Teasing! Du synes at du har sett disse her bildene tidligere, så får du ikke se bilen før nå. Fordi jeg kan ikke vise det før du ser denne videoen. Det er jeg faktisk. For det som jeg synes var egentlig litt kult var at nå fikk du den her med shinen med den matte. Og det synes jeg var egentlig ganske stilig. Og så fikk du KTM-merket i den også. Så alt, ja, så alt henger liksom mer sammen her. Ok, vi kan egentlig begynne. Hvor skal vi begynne da? Ok, da kan jeg. Det er jo show-off som har tatt oss og designet og foliert den bilen. Her, verdens hyggeligste gutter nede på Forus. Så har jeg jo da fått på DT1. Det er min gode gamle hjelper og manager nede i Belgia sin filter som jeg brukte på sykling. Så har vi jo selveste Kvernland-bil. Mazda-bilhuset, det er jo. Her har jeg vært veldig lenge nå. Dette er jo tredje bilen jeg har fra Mazda. Så jeg kommer sikkert til å dø med å kjøre Mazda, alt jeg får si. Neste logo. Dextra. Dextra er jo gutta boys nere, så jeg har fått hotell. Og de skifter til vinterdekk og sommerdekk og alt. Verdens hyggeligste gutter nere her i bilhuset. De også holder nere her til. Og så er det aller siste da, KTM Racing, som er min gode, gamle sykkelsponsor. Nå føler jeg liksom jeg har fått kovre alle, fått alle får liksom en del av det. Vi skal på åpningen av KNA Raceway. Søndag. I dag den 29. august. 14:30. Så er det åpning, og da skal vi klippe bånd, eller Erna Solberg skal klippe bånd. Så skal jeg stå og holde. Så nå skal vi ned der. Jeg tror det er sånn det er åpning av selve racewayen, så jeg tror folk kjører. Jeg er litt usikker, men jeg tror folk faktisk kjører på banen også. Men så er det flere som har kommet som har liksom hele altså butikken sin der nede i sånne telt, og det er sånn
oppstillingsgreier og sånn, så det blir kult. Og jeg starstruck, for jeg skal få med meg på Solberg. Men ja, så jeg kommer til å reise hjem et bilde med Erna Solberg i dag. Erna Solberg, og så skal jeg åpne her, så nå kommer jeg til å være stående her med en snor, hvor jeg og et par andre skal holde snoren. Så skal hun sette seg inn i en bil, sammen med Børre, og kjøre en runde på banen her. Og de skal jeg starte med et flagg, så da setter jeg de i gang. Etter hun er ferdig, så kommer hun inn, og så skal vi snakke litt, så da har jeg også muligheten til å snakke litt med Jeg føler jeg ser en filmstjerne, for jeg har bare sett det på TV. Det ser det ut som jeg kan tro til. Men det er litt rått da, for hun er typ en av Norges mektigste kvinner. Det synes jeg er stil. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but it's where she never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the Jeg har den store gleden av å erklære Kona Raceway i Sokndal for offisielt åpnet. We can be friends if you wanna. We can just talk if you wanna. We can all hands if you wanna. Hey, tell me what you wanna do. Det var alt for mye røy. Det er sitt gummi. Ja, det kan du. Just kiss if you wanna. Hey, tell me what you wanna do. Harley, første gang jeg får en, faktisk ikke jeg har suttet på en Harley før. Hvor tung er den her? Åh, jeg klarte å få en på liten kjeft. Fikk du kjeft? Jeg fikk litt kjeft. Hva for det? Jeg må sko helst ikke kjøre i depo, jeg bare. Ja, men jeg kjører rolig. Kjør. Jeg vil puste andre gir. Og altså, for å si det sånn, jeg trenger ikke å kjøre noe lengre og høyere opp enn det. Det er mye større sykler. Det var jo ikke bra. Jeg var jo livredd for at jeg skulle. Dette er asfalt. Ja, men det skjedde jo uten noe ingen plass da. Han var drittunge. Det var han faktisk. Ja, du hadde jo null kontroll. Ja, det er tror jeg. Det skal jeg gjøre. Jeg var ikke så redd for deg, men jeg var redd for sykkelen. Skal få skrammer. Det er sånn en til. Du har aldri vært redd for meg generelt, har du det? Ja, jeg har det, ja. Er det noe vi kjenner? Nå skal vi faktisk opp og se. Nå er vi ferdige med selve åpningsseremonien, så nå tenkte jeg at vi må gå og sjekke ut selve området og selve banen. Det er egentlig en sykt kjekk dag. Jeg føler liksom det å komme tilbake mot oss, for det har liksom vært sånn this is where I belong. Så nei, nå stikker vi hjem, og så håper jeg det blir litt motocross-kjøring innen kort tid. Så ja, takk for denne gang. Ha det!